Jeg skal være altså rangemaster. Det at jeg har hovedansvaret for sikkerheten og gjennomføringen av selve matchen og arrangementet her, slik at det går greit og at det nok med bemanning, at alle trivs og at det blir gjennomført på den måten det sanksjonert fra forbund og det internasjonale forbundet. De siste dagene så har vi hatt en såkalt pre-match, hvor vi har de som har jobbet her har skutt gjennom matchen, og vi har kvalitetssikret alle øvelsene og gjort klar for dagens match, som da et norsk mesterskap i Open, og i tillegg så skytes det også en egen match for production division og i standard. Dette første gangen vi har i Lofoten, og det jo en fantastisk natur her oppe, og veldig gode forhold, og dette jo også et veldig godt arrangement av en lokal klubb her i Nord-Norge. Denne matchen så har vi deltakere fra Nederland, fra Sverige, Finland og Norge. Jeg er Morten Kløv, jeg skyter for en klubb i Oslo. Jeg også president i forbundet. Dette et NM, og jeg prøver å få med alle NM-ene som skytes i Norge. Forut, før man skyter øvelsen, så får man en gjennomgang av RO-en. Han går igjennom hva som lov, hva som ikke lov, antall skudd og så videre. 2 EPS mini poppers and 2 plates and some no shoot. Deretter går skåden gjennom stagen. De har da en tid på seg, alt fra 3 til 5 minutter. Og når den tiden gått, så det da neste skytter, eller første skytter, som da gjør seg klar, går gjennom stagen. Og når han får beskjed om å lade opp og gjøre klar, så gjør han det og skyter stagen når startsignalene går. Are you ready? Stand by. Sometimes they are scoring before the shooter is finished shooting, because if the stage is a long course, okay, and they have targets close up, and he passes them to the shooter at the stage, they have to score that first because of the time. So far I got 2 misses. I got a miss on stage 1 and a miss on stage 5. But I'm very pleased with my shooting. I have only 400 round practice with the gun before the match, so it's okay. Ja, vi synes dette veldig flott at vi også får med oss distriktene utover i hele Norge. Og dette jo da et veldig godt eksempel på at det lar seg gjøre. Og forhåpentligvis så håper vi nå at flere skyttere fra også Østlandet, Sørlandet, Vestlandet også tar seg tid til å komme opp og delta på de flotte matchene de har her.